Velkommen til Ørjedagen 2014. Ble ene mann Terje. Jeg sier hvor lenge han... Nei, det er jo ikke det. Han kommer til gjennom med også. Ja, ja. Ja, ikke det vi... Men du må passe på den hele tiden. Ja. Ja, det er den der passe på hele tiden som vi kunne slippe. Riktig. Det er registrert den da. Det begynner å bli noe. Pleier du å være noe utpå med den? Nei, jenten bare er rundt pinne ved. Det fungerer, synes du? Det er god på kropp i taket. Men i alla fall jag kom till Armark, där kom en länsman med studsaren på ryggen. Det var ju så att norsk polis hade ju inte pistoler på den tiden heller, utan de tog det vapen de kom åt när de skulle ha åt. För han kom med räffla som de säger i Norge, va? Och kom ut där och jag mötte honom och frågade, har du sett någonting? Nej, sa han, jag har inte sett något. Och berättade vad som hänt. Du skulle ha sköten, sa han, jag skulle inte ha sagt något. Och skulle Jens Stoltenberg dro igång upp i grustaket upp i Brennmoen, som du var inom. Mulig han får snakke seg litt, det vet jeg ikke, men vi lurte litt noen da han sa at ja, nå blir det en særdeles fin vei inn til Sverige, sa han.